gjennom gjengen i Tønsberg. Fantastiske folk, de finner seg ikke noen ting, det sa jeg om, Annelise. Og nå sier jeg det om Mariann Elvestad. Hjertelig velkommen på scenen. Applaus! Her er det virkelig skrevet. Skal det flere navn på, bordet? Leveren skal stoppe, nyrene med. Etter tarmslyng to ganger, med kirurgi
inngrep, der halvannen meter av overgang til Tiktar måtte fjernes på grunn av tarmslyng. Det skulle ikke skje, men det skjedde. Jeg så ut som Gollum i Ringenes herre. Jeg møtte statsrådet på Stortinget, og fra 1986 til i dag er det helseminister som har kommet og gått. Da er det jeg tog sine hender i nesten 40 år. Helsebyråkratene, politikere, sklir unna som klinkekuler i amalgam kvittfri vaksinesaker. Jeg gjentar, så lenge ikke det er lagt frem en adekvat definisjon på kvikksølvbegiftning, er det nesten fritt frem med feilbehandlinger. Spesifikk behandling er ikke noe skolemedisin i helsevesenet har på agendaen. Ikke nok med det, presser Folkehelseinstituttet på vaksiner med innhold av blant annet timerosal, aluminium og grafenoksin. Aldri om jeg skulle ha tatt noe mer vaksiner, deriblant covid. Vi er rettsløse i forgiftningssaker. Jeg la en sak til Norsk pasientskadeerstatning, der saken pågikk i 14 år for en ferdig avgjørelse. Jeg kjørte amalgamsaken som en pilotsak, og hadde da min sønn sin sak i Grenland. Der Nav er arbeidsgiver. Han ble utsatt for eksponering av kobberstøv og plast i arbeidet, der arbeidstakere ikke ble fulgt opp av HMS, helsemiljø og sikkerhet. Vi slipet bordet og forsenket kobberskitter i arbeidet. Eksponeringen var høy. Det resulterte i alvorlige luftveisinfeksjoner i form av blodig oppkast i 3 uker. Så hvor er rettssikkerheten til arbeidstakere i vernet bedrift i regi av Nav, som er overordnet etat? Vi var en kasteball i rettssystemet. Vi måtte gi opp etter å ha brukt 300 000 kroner på saken, og vi ble nektet videre fri rettshjelp på grunn av inntektsgrense, selv om uføretrygd. Hvordan skulle en klare å stå oppreist? Fysisk, psykisk og økonomisk. Etter nesten å bli tatt livet av, mens livet fra, i mitt tilfelle. Det er anerkjent diagnostiske blodprøvemetoder, mens det ser helse uvesenet bort ifra. Der staten i mange tilfeller opptrer som nyttige idioter. Amalgamsaker, vaksinesaker, der rettsløsheten kommer inn. Der tannlegeassistentene måtte til Genève, Strasbourg, menneskerettighetsdomstolen. Der det sto i kjennelsen at de ikke var kvikksølvbegiftet, mens sannsynligheten var stor for at tannlegeassistentene likevel var er kvikksølvskadet. Foruten Arbeiderpartiet og Høyre, det er over 25 småpartier og mange foreninger og organisasjoner. Der samler borgerne under en fane i et folkestyre. Vi trenger en folkedomstol hvor sivile skal inn og kontrollere om lover og regler er fulgt i sakene, samt kvalitetssikre bevis. Jeg har vært fylkeskontakt i Forbundet Tenner og Helse, tidligere Tannskadeforbundet i Norge, i samarbeid med TF i Sverige. Det skjedde på 80-90-tallet, da jeg hadde telefonsamtaler fra hele landet, mens primært Porsgrunn og Telemark. Foreninger som Solidaritet 21, Binders, Forent, Fritt vaksinevalg, World Wide Rally for Freedom, der vi runget ut nei til vaksinepass i Oslos gater i 2020, 2021 og 2022. Totalt 7 ganger i denne tidsperioden. Det er folket som har makta, ikke stortingspartier. Så igjen må folket ta makta tilbake i samlet flokk i en folkebevegelse. Folkedomstol der rettssikkerheten ikke eksisterer.
folkestyrets 10 prinsipper, der mennesker ikke kan eies av andre, og er suveren i egen kropp. Men hvem av de folkevalgte, nyttige, unyttige, idiotene, bryr seg om rettssikkerhet, der grunnloven blir brutt hver dag? Myndighetene har underlagt folket og inngått en bindende konvensjon, traktater som Norge er forpliktet til å følge. Husk det. De folkevalgte burde stå skolerett hver eneste dag som tingsoldater. Uten folkets stemmer hadde de ikke hatt noen posisjon, makt. Sammen er vi sterke, ønsker alle fortsatt en god lørdag. Ja, det er mye som fungerer. Det er ikke det. Jeg også har nettopp vært og faktisk tatt ut amalgam, to tenner. Og jeg turte ikke annet enn å ringe Heiko Santelmann før jeg skulle gjøre det. Eller hva de fleste vet om Heiko er. Så jeg skjønte at jeg hadde nemlig vært på noen sånn bioresonans behandling i Kristiansand faktisk. Skal dit igjen om en ukes tid, og fått utslag på kvikksølv. Og at det var ganske, eller ikke alvorlig, men det var et ganske stor utslag. Og etter det så snakket jeg med Heiko, og så sier han at det du har i knærne for eksempel, jeg har jo hatt diagnostisert for såkalt artrose for 15 år siden. Det skal jo normalt sett bli bare verre og verre. Jeg ble vel diagnostisert sånn rundt når jeg var rundt 50, litt før 50 tror jeg. Og nå er jeg 63, og knærne mine er 60-70% bedre. Og nå har jeg også i tillegg tatt ut amalgamen. Og jeg skal si, Heiko ga meg da igjen selvfølgelig en tannlege som visste nøyaktig det de tydeligvis ikke visste. At det viktigste er jo en pose, altså jeg, store jobben var å tette igjen så ikke amalgamen kommer inn i kroppen, inn i blodbaner og sånn. Så jeg gikk til en anbefalt av Heiko, så for dem som lurer til, ikke nødvendigvis at de må ta kontakt med Heiko, men vær ganske nøye, fordi at du må ha en spesialist som kan sakene sine, og ikke stole på den tannlegen du eventuelt måtte ha. Det er ikke trygt nok. Så jeg har bare bedring på både artrosen og mange andre ting. På grunn av at jeg har tatt disse tingene på alvor. Da. Så det er jo morsomt å tenke på at denne personen har mistet legelisensen. Ikke sant? Første gang jeg møtte Heiko, så var jeg på demonstrasjon selvfølgelig foran Stortinget. Og i løpet av bare den korte tida vi var der, så er jeg helt sikker på at det var 10 personer som kom bort og kastet seg rundt Heiko og fortalte meg, ikke minst, hvordan Heiko hadde reddet av livet deres nettopp med sånne type forgiftning. Så Heiko er en av flere selvfølgelig som virkelig hjelper folk, og de ligger dårlig an. Og dette vet vi jo. At mennesker som har resultater, nesten uansett hvis du har resultater på enten sykdom, eller, altså både fysisk og psykisk sykdom. Jeg har vært på et senter oppe i Nord-Norge et sted. Husker jeg er veldig dårlig på stedsnavn og sånn, men det var, de driver med hester og masse fantastiske ting for sterkt skada, kan du si, barn og ungdom som sliter med veldig, veldig sterk ADHD eller veldig mye traumer. Trømmebehandling har kolossalt bra resultater, men er jo motarbeidet på det verste av kommunen. Altså det er helt spinnvilt, jo flere sånne eksempler gjelder alle ting, altså. Når jeg jobbet i psykiatrien i 15 år,
så var det helt avhengig av hvem du hadde som avdelingsleder, hvor mye pasientene fikk av medisiner. Hadde du en bra avdelingsleder, så hadde du ofte en bra, dette nevnte jeg litt i går også. Hvis vi hadde noen ganger noen ordentlig fine avdelingsledere, jeg jobbet der i 15 år, og vi hadde tre forskjellige avdelingsledere. Når vi hadde en som jeg husker veldig bra, som var ute som alle på en måte hadde respekt for, og syntes var en god person da, som var flink, både var like flink til å være ute i avdelingen, ikke sant, i stedet for bare å sitte på kontoret sitt, var ute og hjalp oss, var en spesialsykepleier i psykiatri, omgivelsene plutselig av hjelpepleiere og sånne, hva heter det for noe? Jeg har jo ikke noe yrke, så jeg heter jo det som jeg ikke husker navnet på nå. Pleieassistent, pleiebark heter det da. Ja, veldig mange dyktige og idealistiske personer som virkelig hjalp pasientene. Jeg er helt sikker på at medisinbruken var nede på 20% kontra når vi hadde en dårlig avdelingsleder. Og det har jo med at det er mennesker vi har med å gjøre, ikke sant? Og det er klart, hvis du har et trygt miljø som ikke bryr seg, så blir jo omgivelsene og pasientene, de blir jo helt i en annen. Altså det er akkurat som folk ikke skjønner at det er mennesker som er innlagt på psykiatrisk sykehus. Det er jo mennesker, det er angst og depresjon og til og med schizofreni med psykoser. Det har jo med at på en måte følelsene har vært forsterket til å mestre. Sånn at når de trigges på sine triggerpunkter, akkurat som vi ser trigginga nå på, så kommer det forakt, ikke sant? Så kommer det sterke, foraktfulle, nesten helt ubeskrivelige karakteristikker. Fordi du treffer noe så følelseslivet eksploderer. Og det samme er med mennesker som blir psykotiske. De har opplevd ting som man ikke mestrer i nuet, ikke sant? Fra veldig liten alder. Det setter seg som en slags minefelt i følelseslivet. Og det er klart, jo mer du har rommende personer som selv er opptatt av å jobbe med seg selv, jo mer klarer du å romme de vanskelige situasjonene, sånn at triggingen blir mindre. Og da er det selvfølgelig behov for medisiner mindre. Så det er jo på tide at vi begynner å tenke på menneskelige kvaliteter når folk skal jobbe med alvorlige ting. Så må det være personlig egnethet, og ikke karakterer. Eller ikke hva du har av forskjellige typer papirer. Skal du jobbe med mennesker, både fysisk og psykisk, så må du først og fremst være et menneske som er interessert i å hjelpe deg selv, bli kjent med deg selv, bli kjent med dine egne problematikker og mønstre, for å kunne hjelpe andre. Så det er noe. Nå var, Gud, nå må jeg ikke huske, Annette Garum. Skal jo videre til neste. Det som er veldig viktig å huske på, at de som står frem og forteller om sin historie, det er jo de har opplevd dette selv. Og de eksponerer, for de vil folk som dette skal komme ut for å få en forandring. De har ingenting å tjene på, de har alt å tabbe, men de gjør det bare fordi at de mener det er riktig. Og dette også bare beviser at media Norge, så skulle egentlig ha opplyst på folk om dette, de svikter. Det er veldig viktig å forstå det, at vi har et media i Norge i dag som driver med mye mer manipulasjon og fryktpropaganda og stikk motsatt det dere tror de gjør. De kjører på med fryktpropaganda og alle slags tullenyheter for ikke folk skal engasjere seg i sånne ting som dette. Menneskelige svikt, dårlige ledere, folk som høker på seg selv. Så, for vi har fått et samfunn som ikke sånn som det, folk tror det er. Og derfor de klarer å holde denne her utviklingen, det er jo på grunn av at media svikter. Folk som hører på media, de blir lurte. Media kan godt ha en eller annen god sak, det sier jeg ikke de ikke har. Men De har så mye, han svardag-eier, så de virkelige ting og utfordringene her i landet, det drukner i alt det andre agurknyhetene. Det er der det skulle vært et media som kun konsentrerte seg om galskapen i Norge, og makthierarkiet, lederne. For det er der problemet er, det er akkurat som Svein sa her, Anna. Nå hadde en god leder, så gikk medisinbruken ned. Nå hadde en dårlig, så går det. Sånn er det.
Sånn er det også i privat og næringslivet også. Har du en god leder, så får du firma og yte godt. Har du en diktator, så går det aldri godt, alt jeg får å si. Du må ha folk å gå med deg. Og lederne er det viktigste. Og i Norge så de oppdaget det at har de korrupte ledere, eller umenneske, ondskapens ledere, så jeg sa, da er det veldig lett for å ha råttene eple videre ned i organisasjonen sin, for det toppen er jo råttene. Men har du en skikkelig ærlig person, god person på toppen, så aksepterer ikke han det videre ned igjen. Og det er derfor det er så viktig med gode ledere, eller ærlig med moral og etikk, ikke hva karakter de har og grunnannelse de har. For de blir utvalgte. I hele det offentlige systemet så er det politikerne og makteliten som sitter og plasserer ut hvem som er ledere av det. For det må de ha, for det at har de en god leder på toppen, så kan de ikke heller på med det her svineriet sitt videre ned igjen. Da blir det fokus på dette. Og jeg har studert dette her nå så lenge at jeg vil bare si det igjen, det er en leder, sier jeg, og det er hun Karen Kvalvåg, som er leder for Revisorforeningen, det administrerende direktør i Norge. Hun har tatt bladet fra munnen og gått ut med dette med økonomisk organisert kriminalitet og politiet og, ja, at det er Eldorado for hver driver med økonomiske kriminalitet i Norge. Og når alt økonomi og makt og greier, de henger sammen. Så enkelt er det bare. Profitt. Hun er den eneste personen med liksom power som har gått ut seger sitt. Men hun blir også ionert. Dagens Næringsliv skrev litt om det. Og jeg sitter med sånn greie, men TV2, NRK, disse andre store medier, VG, har ikke sett en dritt. Og da kan du tenke, hvem er det disse mediene jobber for? Det er faen ikke for befolkningen. Folk må ikke tro det. For det er at da hadde de kjørt om alle disse enkelsakene som vi har i Norge. Over at det er nok å tog tak i noe av galskap. Men de gjør det ikke. Og da kan jeg bare stille seg spørsmål, hvorfor? De er mer interessert i å få klikk og reklameinntekter og fylle makten i hver en del av det teaterspillet eller virkelig drive folkeopplysning for folk. Så det er, altså, heleren er ikke bedre enn stelleren. Så jeg har mistet mer og mer tro nå på mye alternativ medier i Norge. Jeg har alltid fulgt med, jeg synes det har vært bra, men etter mer kunnskap jeg får, og virkelig historie jeg hører rundt forbi, til mer mistet tro nå på alternativ medier. Og jeg tror de også er på mer og mer en kontrollerte opposisjon, eller medieopposisjon. Vi har mainstream media, der mer og mer folk tar jo avstand ifra det. Så går de over, men de blir piket det mest like mye manipulerte i alternativ media. Og det er som en sånn tulleting, i min oppfatning. Men det er jo på grunn av at jeg ser hvor alvorlig jeg ser at vi er i et dramatisk skifte nå. Og det er svært få som har fokus på det virkelige problemet, det er økonomien. Det er økonomien de kommer til å ta seg på. Nå driver de med ulike fryktpropaganda. De driver med en økonomisk og mental utmattelse av absolutt alle. For de skal geleide folk inn som en sauaflokk inn i Agenda 2030, 15 minutter byer. De skal ha total kontroll på folk. Det er der, det er disse utfordringene nå. Og om de klarer det, eller ikke klarer det, de som ikke har tog høtte for dette, for de lager det sånn til at når folk ikke eier nåler i veggen, så må de ha mat, og de er sultne og sånne ting, ikke eier noen ting, så blir de lett bytte for å forlede inn dette digitale systemet og alt det der greiene som holder på med. Det er disse utfordringene, men det er svært få som har fokus på det. Og alle vet jo det at penger og gull og egnet med, du kan ikke ete av dette, det er riktig det. Men når du ikke kan dyrke av det selv, ikke har det selv, så er du avhengig av å bidra det til deg.
Og har du ikke noe da, og du kan kjøpe dette og byte det med, ja, så blir du geleidet inn i Agenda 2030. Så enkelt er det bare. Da får du digital, da får du dessert, der du får mat og egnet med den. Det er veldig vanskelig å forstå dette, men det er dette folk burde brytt seg om. Og det er derfor jeg maser mye om gull og sølv, for det er at fysisk gull og sølv, da har du penger, eller realverdier, som ikke er kontrollert av makteliten og banksystemet og de digitale greiene. Forstår du, eier du ikke noen ting, ja, da har du valg å svelte deg hele tiden. Du får for lite kunnskap, folk kan ikke leve her selv. Det er en jækla utspekulert måte de har gjort dette her på. Sånn at det er så mye som skjer nå, men det som er veldig viktig, det er å luke ut det viktigste. Hvordan sier det jo hva er viktig? Altså, gjør ting i rette rekkefølge. Og nå har vi våren angrep, nå stiger mars 2020 alle. Og de skal ha de populationer, så de skal ha mindre folk, så ondskap er dette her. Utmattelse, kontroll på landbruk, kontroll på... De skal ha total kontroll. Og i den perioden med nå, så er det det viktigste. Og så alt dette andre, det er sikkert viktig, men det må ha annen prioritert. Folk må... Hvis ikke folk sikrer seg noe fysisk nå, og jeg kan på å si, så blir de innlemmet i dette her med Agenda 2030, du skal ikke eie noe, du skal bli lykkelig. Det er det som er det viktigste. For det er ikke noen politisk løsning nå. Det kommer for langt. Og når du følger med på økonomien nå rundt i verden, i Tyskland og Amerika, så er det Norge er bare et lite pisseland. For den globale økonomien, og den bryter de sammen med det som skjer der, eller de skal kjøre, enten om at vi får et aksjekrakk, eller vi får hyperinflasjon, jeg vet ikke, for det er enten pest eller kolera, begge deler. Men det vi ser, det er at de kjører ned verdien på denne her fiat-valutaen. Det er bare mindre, og derfor ser vi alt stiger, matvare stiger, alt stiger så ordentligt. Og det er fordi det ikke er realverdier, og det er det de tar også. Og det er det viktigste nå, hvis du skal være av friheten, du ikke skal være en del av den store sauerflokken. Men de aller fleste vil jo være en del av flokken, så den tiden vi er nå er kjempeviktige å gi de rette tingene. For da har du en mulighet. Og det er ikke forgjeves, for det er noen som sier, nei, de klarer det ikke, nei, de klarer det i det fallet. Og det kan godt være at de ikke klarer å lykkes med dette her greiene. Men skaden, den økonomiske skaden er allerede skitt. Utmattelse av folk er trøtte, psykisk sletende, og de er økonomisk sletende. Så det er en forberede nå, hvis dere har tenkt å skal leve videre, så vil du få en stor fordel av dette senere, for du forbereder deg på en måte. Du forbereder på det verste, men du håper på det beste, for da er det kun en opptur alt. Da har du gjort så godt som du kan. For det var så mye feilinformasjon at det er helt nivst, og noen er trøtt på det hvite hette, og Trump, og jeg vet ikke hva som er riktig, ikke jeg. Jeg stiller et stort spørsmål mot 18 år. For det virker som det er så infiltrert og manipulasjon overalt. Så det var det jeg skulle si om denne saken.